Hallo, nå er jeg utenfor mitt kontor. I dag tenkte jeg å snakke om kontor. Jeg har faktisk et eget her inne, og jeg tenkte å vise deg det nå. Jeg står nå utenfor arbeidsplassen. Dette er da en parkering. Kontoret er da i andre etasje, og jeg kommer til å vise deg det. Dette er ved Damsgårdsveien i Bergen. Helt ok område, litt sånn ja, det er Laksevåg, det er helt greit område, litt industriområde, så la oss ta en titt innvendig. Ja, nå er jeg da ved inngangen. Her er da postkassen, her er da en postkasse. Det er ofte at man har en egen postkasse for sitt firma. Jeg har da en liten lapp der, som man kan sende en post. Jeg får ikke sånn veldig interessante brev, men ja. Det er jo noe som er vanlig på en arbeidsplass. La oss gå inn her. Her er da inngangen til kontoret, så la oss ta en titt. Ja, her har vi da en kantine. Ikke så veldig imponerende, ganske liten. Vi har en mikrobølgeovn her. En mikrobølgeovn. Ganske normalt når det er på et kontor. Ja, så har vi jo da også frukt her. Det er da en egen fruktkurv. Dette er veldig greit for å få litt vitaminer i kroppen. Så hvis man ønsker å ja, holde seg frisk og ikke bli syk, så er det veldig smart. Beklager dårlig lys, det er ikke så beste lyset her på kontoret. Jeg tenkte også å vise her at det er en kaffemaskin. Så her kan man da trykke, og så får du da en kaffe ut hvis du vil ha det. Så det er veldig greit. Det er vanlig i Norge å drikke veldig mye kaffe, så det er bare noe du trenger å bli vant til. Ja, og her har vi også området for å gjøre oppvasken, så hvis du har skittende tallerkener, du har skittende kopper, skittent bestikk, så bare legger du det i oppvaskmaskinen, og så vasker du det, og så blir det rent. Du vasker det, så blir det rent. Det er veldig viktig. Det er veldig typisk at det er folk som er late. De er lat, og de bare legger alt sammen i vasken. De bare legger skittende kopper, skittent bestikk, alt sammen i vasken, og så bare gjør det ingenting. Og det er da noe som er irriterende. Det er liksom noe man forventer når du er student. Kanskje du er studenthybel, og så har du noen som er late. Og på arbeidsplassen så er det faktisk folk som er kanskje 30-40 år, som fortsatt gjør dette. De gidder ikke, de orker ikke å legge skittende ting i oppvaskmaskinen. Heldigvis i dette kontoret så er folk ganske så ordentlige. De er voksne, de skjerper seg, og de legger ting i oppvaskmaskinen. Og man slipper å sende sure e-poster. Fordi det som skjer er at man sender litt sånn sure e-poster til firmaet. Eller man sender sure meldinger, og så er det sånn polarisering på arbeidsplassen, sånn at man tenker at man vil ikke være direkte med personen. Man vil ikke si, hei du, kan du skjerpe deg? Kan du legge skittende kopper og legge alt dine tallerkener og alt i oppvaskmaskinen, og ikke legge det i vasken? Vi liker ikke å være direkte med folk. Vi liker bare å sende en sur e-post til sjefen. Så må sjefen snakke med hvem det gjelder. Ja, det er sånn det fungerer. Man pleier å være indirekte i Norge. Man pleier ikke å snakke i person til noen. Sånn er det. Her har vi også et sitteområde. Her har du da du kan sitte her og ha en fin utsikt over, hva er dette? Dette er da en refleksvest. Det er da en butikk som selger arbeidsklær. Så det er ikke sånn at du har en sånn magisk utsikt, men det er ok. Jeg skal ikke klage, helt ok. Vi har også et kjøleskap her, hvis du skal legge ting i kjøleskapet. Og her har vi da
en skriver, en printer. Du kan skrive ut forskjellige ting her. Nå skjer det noe her. Så man kan skrive ut, veldig greit hvis du skal skrive ut et dokument. Du trenger å ha noe på papiret. Her har vi da også et skap der du kan ha papir, du kan ha forskjellige forbruksvarer, du kan ha forskjellige utstyr i dette skapet. Veldig greit hvis du er et konsulentfirma og du ønsker å ha stiftemaskin, og du har det inne her, og du skal hente det. Der borte er det da et toalett. Det er både et herredo og et kvinnetoalett. Så kan vi gå videre inn her. Her ser du, da er det en gang inn til kontoret. Og der er mitt kontor. Jeg skal vise deg det etterpå, men først tenkte jeg vise deg området for å kunne være sosial. Dette er da et område der man kan sitte i sofaen og snakke med andre kolleger. Fordi her er det jo forskjellige firmaer. Man kan snakke med andre firmaer, være i dialoger, ha et godt samarbeid. Kanskje du kan knytte nettverk med noen. Så det er veldig fint når du er på en arbeidsplass å kunne prate med folk. Det er kanskje for deg når du lærer norsk, det er kanskje litt sånn frustrerende, fordi det er vanskelig å snakke med andre ansatte. Og det er bare, du må bare prøve, ikke sant? Prøv å snakke, prøv å være positiv, si hei, hvordan går det? Det går bra. Og så spør, ja, hva gjorde du denne helga? Og prøv å være litt sånn sosial, prøv å snakke. Det er veldig nyttig hvis du kommer til Norge. Ikke bare snakke engelsk. Det er veldig lett å bare snakke engelsk, men vi liker å snakke norsk, så prøv å gjøre det. Og her borte har vi også dette er også ganske vanlig på arbeidsplasser, er å ha slik kildesortering som du ser her. Du har da restavfall, plast og papir. Det er da veldig vanlig på arbeidsplasser, typisk i Norge, å drive med slikt. Her er det da forskjellige firmaer. Her er det også et møterom. La oss ta en titt her. Nå viser jeg deg hele kontoret her, så her er et møterom. Her kan du ha forskjellige personer innom og ha et møte. Så du kan snakke med folk her. Du kan ha opp til 8 personer. Og her kan jo jeg ha norsktimer med folk for å undervise. Så det er jo veldig greit å ha dette når man skal snakke sammen. Og det er jo da en prosjektor til der, så har du en skjerm, en stor skjerm som du kan ta i bruk. Jeg kan vise deg her. Det er veldig greit. Så kan du bruke denne for å ha et møte med noen og snakke foran skjermen. Så det er greit. Skal vi se, her har vi da mitt kontor, som er da siste delen av dette. Og her er kontoret mitt, veldig kult. Jeg tenkte å vise deg. Så her har jeg da forskjellig utstyr. Her er det da forskjellig filmutstyr, som da du kan se her. Sånn. Og her har vi forskjellig utstyr. Det er en paraply som tørker. Og ja, og det er veldig nyttig fordi jeg lager forskjellige prosjekt. Jeg lager forskjellige videoer, prosjekter for eksempel Norsk Society, som er et fellesskap for å lære seg norsk og snakke sammen. Og der lager jeg videoer hver måned. Det er sånn abonnement du kan bli med på. Det er også forskjellige prosjekter jeg lager for kurs og sånt, også her på YouTube. Og her har vi da et skilt jeg har for Norwegian with Tor. Veldig kult, veldig profesjonelt, kan man si. Ja, og her har jeg forskjellige møter når jeg må snakke med elever. Og ja, jeg har også elever i Bergen som kommer hit på besøk for å lære seg norsk, for eksempel å bestå norskprøven, for å bare lære seg norsk generelt. Så vil jeg da være tilgjengelig her og snakke, og hvis du er i Bergen, så er det fullt mulig å komme innom og ha en norsktime med meg. Det er jo bare gøy. Dette er jo da mitt kontor å jobbe i,
veldig greit. Så ja, som kanskje du ikke vet, men jeg begynte min reise som lærer for snart 10 år siden, da jeg var i Madrid. Jeg bare underviste en og en person i en kafé. Og jeg visste ikke hva jeg gjorde. Og så underviste jeg mer og mer, og så plutselig i dag sitter jeg da på et kontor og underviser norsk med mange følgere som deg, som mange andre på sosiale medier. Og jeg har masse elever, og det er kjempegøy å holde på med dette, så det er veldig rart hvordan livet endrer seg. Dette er gøy. Så jeg håper det var interessant å få lære litt om kontor i Norge. Jeg tenkte å ende denne leksjonen med å vise deg noen nyttige uttrykk å kunne på arbeidsplassen. Så her har vi da noen nyttige uttrykk. Det første er jo da å si ifra. Å si ifra. Når du sier ifra, så er det sånn at du sier til noen andre noe. For eksempel, jeg sier ifra til sjefen at noen ikke vasker opp på kjøkkenet. Jeg sier ifra. Så det er på en måte som å sladre, at du på en måte klager, og det er da på en måte å si ifra. Ja. Kan du si, jeg sier ifra til mamma at du ikke gjorde leksene, hvis du skal sladre. Hvis du sier sladre. Så er det da noe som heter overtid. Overtid er noe som betyr at du jobber for mye. Så hvis du har en fulltidsjobb, du jobber fra, la oss si, fra 8 til 4, og så jobber du til 6 i stedet, da har du 2 timer overtid. Og det er da overtidsbetaling som det går inn på, at du må få overtidsbetaling. Og så har vi da noe som heter en fagforening. En fagforening er da veldig vanlig i Norge. Jeg personlig har ikke noe fagforening fordi jeg jobber alene. Men når du jobber i et selskap, så er det veldig vanlig å være en union, på en måte. Og da vil du være med i en fagforening, for eksempel i hotellbransjen. Så kan det hende at de går i streik, som da betyr at de står på gata, og de jobber ikke. Og kanskje de ønsker bedre vilkår på jobben, de ønsker bedre lønn, de ønsker bedre arbeidsvilkår, forskjellige ting, og da kan de gå i streik. Og det er ofte i en fagforening, eller en arbeider, LO for eksempel, er fagforening. Skal jeg ta en siste her. Takk for i dag. Tror vi runder av i dag. Vi avslutter denne videoen med å si takk for i dag. Takk for i dag er utrolig vanlig å si på jobb. Hvis du forlater arbeidsplassen, så er det som å si, ja, takk for i dag, folkens, takk for i dag, takk for dagen. Og det er veldig vanlig å si. Det er noe som du ikke bare sier på arbeidsplassen, du kan si det på kanskje en norsktime. Hvis du har norsktime med meg, så sier du, ja, takk for i dag, det var en gøy dag, takk for i dag. Du sier takk for i dag for at det var en fin dag, takk. Ja, du måtte være litt takknemlig for at du fikk være med. Ja, sånn er det. Det var da dagens uttrykk og dagens kontor. Og igjen, hvis du er interessert i norske leksjoner, så kan du alltid kontakte meg, komme hit og lære deg norsk hvis du er i Bergen. Eller bare online, hvis du vil ha norske leksjoner, så bare send meg en melding, så kan vi ha det. Det er veldig gøy. Og ja, jeg håper du likte denne videoen, og jeg ser deg igjen neste gang. Ja. På gjensyn. Ha det bra.